Lise, mange forbinder deg med, med slagersangere, med revy, med film og så videre. Men i det siste så har du rykket inn i kirken. Ja. Med en teaterforestilling. Ja, jeg har det. Fortell. Ja, det første gangen jeg helt tatt har sunget i en kirke. Men jeg fikk en idé på å lage en teaterforestilling, men da med musikk og spille i kirkene. Så vi tok bare tekstene fra Det nye testamentet. Så skrev Bjørn, altså Geir Holmsen skrev ny musikk, og så tok vi med en annen låt av Bjørn Eidsvåg, og så fikk vi en hel forestilling som jeg holdt på med. Kvinnen ved brønnen, det var jo veldig mange kvinner i Jesu følge. Er det noen av de kvinnene du på en måte kan identifisere deg med på en spesiell måte? Ja, for det var jo så veldig mange. Og det vi vet liksom bare om Maria Magdalena og Maria og et par til liksom. Ja. Det er jo mange av de som ikke har navnet en gang, men det var faktisk veldig mange hvis man begynner å grave i den gamle boka. Ja. Og det er klart at jeg synes Maria Magdalena virker som en veldig kul dame. Hvorfor? Hva er det som... Ja, hun var vel den tids skjøge eller hore, eller hva du vil si, hva du kaller det liksom på den tiden, men hun var jo med som en av disiplene, egentlig. Selv om de kvinnene aldri ble regnet som det, så var det det. Ikke det allikevel et sånn lang steg fra fru Jonsen til kirke? Jo, men det er mange år også. Ja. Man må liksom på en måte, altså veien blir jo til mens du går. Ja. Og det tror jeg har vært ganske flink til å følge. Mm. Så ergo så har jeg aldri hatt det kjedelig da. Nei, det så. Så der er jeg nå. Og der kommer jeg sikkert til å være litt. Jeg har jo spilt det nå hele mars. Mm. Og skal fortsette til høsten igjen. Så. Kan vi få en liten smakebit på... Ja, altså disse tekstene i forestillingen, de er jo hentet fra Det nye testamentet. Og tar for seg liksom da stort sett det som handler om kvinnene der. Så tok jeg inn en sang som Bjørn Eidsvåg har skrevet, som heter Til alle tider, som faktisk nå står i salmeboka. I forestillingen så kommer den rett etter at Jesus er korsfestet, hvor de står Maria og en annen Maria, og Jesu mor sto der og så kom den sangen og liksom som en slags konklusjon på hva man har sett og hvor mye man tror og ikke tror og i det hele teksten taler vel egentlig veldig for seg selv, tror jeg. La oss spørre. Ja. Fra ikonet, en mager menn med tornekrone, grepet ser jeg ned. Min tro, mitt håp, min fred. Jeg ser og jeg har gjort, og legger kronen bort. Straffen lå på deg, skammen bærer jeg. Thank you.
Nåden bærer meg. Takk til Inger Lise for en nydelig tolkning av Jørn Eidsvågs Til alle tider.